Her på NRK så jobber det utrolig mange mennesker, blant annet mange kjente fjes. Vi tenkte å bli litt bedre kjent med de i dag. Når du ikke jobber, er du fortsatt like opptatt av fotball da? Nei, det er ikke. Det er en jobb for meg. Man leser seg opp på de tingene man trenger å vite. Fy faen, det er så kjedelig! Det som skjedde var at jeg startet en ny kebabforretning. Kom deg ut! Vi er midt inne nå! Kom deg ut! Gå ut! Pleier du, er det sånn du pleier å snakke til kollegaene dine? Ja. Jeg hørte at det var sånn Ivar, Ivar jobbet, så da jobber jeg sånn, ja. Ser du hvem som er på byggen der? Det er meg! Ja. Det er meg. Det er mange fine bilder av deg. Men greit at det ikke er bilder av deg der. Du jobber her, men du har ikke bilder på veggen. Nei. Nei. Hvilke banneord er lov å si på barne-TV? Ingen, egentlig. Ja, men fitte katta, da. Er det lov? Fitte katta? Nei. Det kan du ikke si. På engelsk er det pussy pussy. Unnskyld, bare med ambassien ting først. Kan du skru av den jævla mobilen? Kan du være så snill? Tørk av den dumme gliret! Flise! Flise gliret! Jeg klarer ikke å si det! Tørk av den dumme gliset ditt! Har du halsen, sorry? Ok. Ja, ja. Men hva er det barn blir redd av, da? Nummer én! Ja. Brann! Ja. Fotballlaget! Nummer to! Okay. Bjørn! Eidsvåg! Ok. Du er så flott på håret! Ja, synes du det? Ja, absolutt! Ja, takk! Jeg skulle ønske jeg hadde sånn, hår som deg! Ja. Så stort og kjeftet og flott! Ha det bra, da! Jo, takk skal du ha! Ta med deg døra når du går ut, da! Har du bikkje, eller? Nei. Nei! Who let the dogs out? I did! I did!